rocks. Oi, jeg så deg ikke der. Jeg bare satt og leste litt hatkommentarer. Som du kanskje eller kanskje ikke vet, så har min YouTube-kanal Murdrox fått over 1000 subscribers. Og det vil jeg gjerne feire med dere. Først og fremst vil jeg gjerne takke alle dere som har subscribet, som liker og ser på det jeg lager på denne kanalen, og som deler det, og alt det gjør jeg er kjempetakknemlig for det. Tusen takk. Men så er det jo også den som ikke liker det jeg lager. For ikke så veldig lenge siden, kanskje 2 uker siden, så begynte min video som heter Marcus og Martinus pisspreik hashtag 13 å få en god del hat. Jeg tenkte å respondere til noe av dette hatet. Er ikke det litt for små for de damene? Der er 10, de der er 18, ja. Og der er 40. Den første vitsen jeg og Hannes lager er om aldersforskjellen mellom Marcus og Martinus og de to jentene som er med i videoen. Tror dere virkelig at disse to menneskene og disse to menneskene er like gamle? Nei, jeg tror ikke det. I videoen sier vi at de er 10 år gamle, men i virkeligheten så er de 14. Som veldig mange påpekte i kommentarene. Veldig mange. Og en annen ting jeg har fått en god del hate for, er at jeg mobber to 14-åringer. Og folk synes det er ekstremt ille at jeg mobber to små gutter som bare er 14 år. Men vet dere hvor gammel jeg er? Jeg er 15, og det sier vi til og med i videoen. Jeg tror du snart må gjøre som i tradisjonens navn av YouTube. And draw my life. Han er 15 år gammel. Så jeg ser virkelig ikke problemet med at jeg mobber noen som er nesten like gammel som meg. Jeg har faktisk analysert min Johannes video, og hvor mye de egentlig mobber Marcus og Martinus. Og jeg er jo nærmest, jeg er skuffet. Jeg er veldig skuffet over at det ikke er en eneste kommentar som støtter katastrofe. Jeg vil si at katastrofen nærmest blir trakassert av meg, Johannes. Det er ingen som bryr seg en dritt om han. Flertall av vitsene handler faktisk om katastrofe, og ikke Marcus og Martinus. Vi sier han er 40 år gammel, men han er sikkert i virkelig sånn 25. Det er 15 års forskjell. Vet du hvor stor forskjell det er mellom 10 og 14? 4. Og jeg tenkte å lese opp noen av kommentarene. Hva faen er dere egentlig driver med? Marcus og Martinus er faktisk 14. Og hvis dere ikke har fått med dere, dra til helvete for faen, unnskyld språket. Nei, hva tuller jeg med? Dere fortjener ikke noe annet for faen, jeg vet ikke. Så slett denne videoen! Dere kommer til å få dritmye hat utover nå, fordi dere hater andre. Bare sier det. Du tenker over hvor mange følgere Marcus og Martinus har, og hvor mange som støtter dem. Du ser klart og tydelig hvor mange støttere de har i denne videoen her. For jeg vil si 90% av alle kommentarene var hei, Marcus og Martinus er 14, ikke 10! Herregud, nå bor dere Marcus og Martinus, hva er galt med dere? De er 14! Og så videre. Og i tillegg, dere må forstå, det er en vits. Det er en jækla vits, tror du vi virkelig mener det vi sier? På en komediekanal? Vitset skal ikke bli tatt seriøst. Hvis jeg forteller en død babyvits, hva får du når du spiker en død baby til en vegg? Du får en ereksjon. Hilarious and original! Tror du virkelig jeg får en ereksjon av å spikre opp en død baby på veggen? Nei! For det er en vits! Haha, fy faen, dere har problemer. Tusenvis av jenter er gale etter M&M. Ingen er interessert i dere. Så flaks da! For jeg er ikke interessert i 12 år gamle jenter. Dere sitter der på ræven og snakker drit om å fucke skaff dere et liv. Hva er det du gjør nå? Du sitter antageligvis på ræven din og snakker dritt om meg. Sier at jeg må skaffe meg et liv. Det er mobbing. Det er mobbing. Det er mobbing. Fuck dere og dø hvis dere ikke har hjerte. Hei det. Hei kjære M&M-hatere. Jeg er ikke noen M&M-hater. Jeg elsker M&M. Det er kjempegodt. Jeg elsker M&M. Jeg skjønner ikke hvorfor de sier at jeg er en M&M-hater. Tro hva dere vil, men de er et eller annet ganger mer enn dere. Dere mobber. Er det to gutter som er mindre enn dere? Spørs når dere er født,
Sikkert i 2006. 10 år. Herregud. Nei, jeg klarer ikke mer. Jeg må slutte YouTube. Fytti rakkeren. Jeg klarer ikke mer. Shit. Åh, jeg ble rekka. Uff. Åh, nei. Shit. Hvorfor lager dere et stort problem av en musikkvideo? Haha. Dere har lite liv, ass. Hvorfor lager du et så stort poeng av et par vitser? Herregud, dere er jævla dumme. Der sitter sikkert og suger dere selv. Jeg klarer ikke mer. Jeg klarer ikke. Fyt, jeg klarer ikke mer. Fuck, jeg slutter YouTube. Jeg gir opp. Shit, jeg gir opp. Det er mobbing. Det er mobbing. Det er mobbing. Tror det skal passe dere litt. Dere tror dere er så sykt kule. Lol. Dere er barnslige. Dere mobber noen 14 år gamle gutter. Hallo! Dere er bare misunnelige. De er mye kulere enn dere i hvert fall. Dere er syke i hodet. Bare pass dere. Slett den dritvideoen nå! Marcus og Martinus er faktisk 14 år. Ja, jeg har fått med det. Det er dere som er 10 år siden dere er så... Ikke barnslig. Jeg vet ikke hva du behøver å si når du sensurerer alt du sier. Hvem faen tror ni at ni er ni år? Hæ? Er det en svenske? Det er en svenske! Det er om ni sager et til ord. Amen da. Vente ni år si fucking... Hæ? Er det noen som har lyst til å lese den blokken med tekst her? Det er på svenske, vær så god. Barnslig kaller man sånne som dere. Skjerp dere, ja. Og se dere lage en bedre musikkvideo, please. Det har vi faktisk. Hvis du vil se den, så heter den Cup Song. Jeg synes du bør se den, den er kjempemorsom. Faen, skjerp dere! Dere legger ut sånt. Har dere ikke noe liv? Det er faktisk mobbing nesten så slutt med en gang neste gang dere. Slutt med en gangs gang. For det er faktisk ikke greit å slutt å slette den videoen med en eneste gang. Skal gjøre det med en gang. Hvem faen tror dere at det er? Dere kan ikke bare legge ut slik at dere gjør narr av folk uten grunn. Dette er den mest fucka videoen jeg har sett. Du må faen meg skaffe deg liv. Du, det er jævlig teit av dere, herregud, så hjerteløse dere. Synd, synd, nesten synd på dere. Jeg skjønner, er det ingen som skjønner en vit? Er dere gale? Slutt å gjøre narr av Marcus og Martinus. Dere er så dumme og slemme. Dere fatter ikke hvordan det er. Hvordan det er å bli mobba. Jeg skjønner, faen. Jeg, Marcus og Martinus er nesten jevnaldrende mennesker. Og hvis jeg hadde fått litt hat, sånn som det her, den shitstormen av fucking hat. Jeg bryr meg ikke en dritt. Jeg sitter der og bare, ja, de er noen skrullinger de her. Tror jeg Marcus og Martinus sier akkurat det samme om meg, Johannes. Fuck you! Marcus og Martinus er faktisk bra med VB-personligheter, mens du derimot... Har VV-personlighet, du er ikke noe morsom, du er en drittstikk til helvete, og skaff deg et liv, Marcus og Martinus fortjener bedre, Marcus og Martinus er verdens søteste og snilleste, mens du er verdens styggeste, hate you. Vær så snill, bruk punktum og komma. Jeg skjønner ikke hva du prøver å si. Så bare dere å snakke dritt om Marcus og Martinus. Skjønner dere jeg er så lurer på dem, men altså, dere er gammel nok til å skjønne at å snakke dritt om det ikke er greit. Jeg håper Marcus og Martinus er gammel nok til å forstå at det var en vits. Dere er tydeligvis ikke imot mobbing. Nei, det er tungt, men jeg elsker mobbing. Fy til rakkerne, jeg elsker mobbing. Elsker å bli mobba. Jeg elsker å mobbe andre. Det er liksom noe med det som gir meg et kick. Elsker mobbing. Jenter liker folk som ikke dømmer andre. Så det er ikke så rart at dere ikke har kjærester. Manner opp. Dere bør vite mer om dem før dere dømmer. De er 14. Det har jeg fått med meg. Det som jeg synes var fascinerende med denne kommentaren, hvordan de sier at jenter liker folk som ikke dømmer andre. Og tro det eller nei, så dømmer faktisk Marcus og Martinus andre jenter. Du har sikkert hørt sangen selv. Og jeg skjønner ikke at du ikke har reagert når du har hørt sangen. Sangen heter «Ei som deg». Marcus og Martinus vil bare ha en kjæreste som ligner på den personen. Bryr seg ikke om du er fucking Hitler eller Jesus. Bare du ser ut som den personen, så er du innenfor. Da er du innenfor. Marcus og Martinus dømmer på utseendet. De guttene som dere prøver så hardt å forsvare, de faktisk dømmer andre de. Hva faen? Har ikke dere et liv heller? Ikke gidd å gjøre narr av andre. Spesielt ikke Marcus og Martinus. Not Martinus.
Beklager. Det ser veldig ut som at dere prøver å være morsom, at dere vil ha litt mer oppmerksomhet fra andre. Spørsmålstegn. Hvorfor er det et spørsmålstegn? De kan være bare så frekke. Marcus og Martinus er bare 14 år gamle, og de har ikke gjort noe med Dikka. Fuck you! Gjør dere narr av 14 år gamle gutter? Ja, vi gjør tydeligvis det som mange har påpekt veldig, veldig mange ganger. Dere er så sykt teite å lage sånne videoer. Har dere ikke et liv? Og så er det en, sier en som heter Gøy Fieri Suk Kukk. Sorry, har jeg ikke tenkt. Taper. Haha, greia det egentlig. Lær deg norsk. Herregud, du har så dårlig ting å skrive. Du skriver ting som er helt meningsløst. Og hvis du ser at jeg ikke skriver norsk, er det noe med sinnet ditt som er ganske feil. Eller hjernen din. Du har masse skrivefeil. Jeg skrev, lær deg norsk. Sa ikke at du ikke prøvde å skrive det. Du sier ingenting her. Du skriver, og hvor har jeg skrivefeil da? Unntatt de glemte punktummene. Skal jeg begynne å påpeke hvor du har skrivefeil? For det første så er meningsløst i ett ord. Og hvis skrives H-V-I-S. Og så er det dere med en R, og ikke dere. Og så har du ikke bare glemt punktum. Du har glemt komma en god del ganger. Så skriver jeg, beklager Guy Fieri, der bør du rekka. Hashtag rekt. Og han ble ganske rekka. Han sier jo ingenting her. Han sier jo absolutt ingenting. Hæ? Og så sier jeg igjen, tror du nesten du bør si unnskyld til denne Marcus og Martinus for gudren? Og så kommenterer hun, Martinus. Jeg klarer ikke mer. Jeg blir så rekka. Haha, sorry for autokorrekten. Jeg tror ikke autokorrekt prøver å gi deg skrivefeil. Og likevel, hvorfor blanda du deg egentlig i det jeg skrev? Du skriver jo som en jente. Hvordan kan man skrive som en jente? Hva faen? Det med Marcus og Martinus er greit. Jeg synes dere burde ha klippet det vekk. Det med Marcus og Martinus, det var greit. Ta det vekk. Det med Marcus og Martinus, det var kjempebra. Helt fantastisk. Du, klipp det vekk. Jeg tror dere glemte et par bokstaver der. Dere kan bli drept av meg om dere sier en ting om mine gutter. Jeg kan anmelde deg til politiet hvis du gir meg enda en dødstrussel. Vent litt, jeg må nyse. Achoo. Ok, kan dere dømme Marcus og Martinus? Nei. Please. Jeg elsker dem. Nei. Det fortjener ikke. Det er veldig sårbare, mange av disse Marcus og Martinus-fansa, så jeg tror vi ikke bør mobbe gudene deres. Hei Marcus, jeg har det veldig tøft. Du lurer på om jeg kunne få et lite lån på $1 million og en flaske med L'Oréal Paris. Så er det noen som kommenterer. The fuck? Og så kommer til vår trofaste Guy Fieri tilbake og sier, den skjønte du sikkert ikke. Ost, fordi du er dum, så bare, faen, ost. Så kommer... det kommer varende år med et fantastisk comeback. Ost? Tror du det er du som er dum her? Ja, men da, så... Jeg har en sjokkerende sannhet til alle dere Marcus og Martinus fans. Vet dere hvilken person Marcus og Martinus har jobbet med? Og vet dere hvilken person Marcus og Martinus støtter? De støtter og jobber sammen med en norsk YouTuber som heter Truls. De hører deg, han hører deg. Hæ? Hva er det du driver med? Ikke noe. Kom hit da. Du ser ut som Bieber. Wannabe Bieber. Wannabe myself. Truls er en norsk gamingkanal med over 40 000 subscribers. Og vet du hva denne Truls gjør? Truls tuller med kreft. Jeg har en annonsering. Jeg har fått kreft. I armen. Jeg tror ikke det er kreft, men jeg tror... Og Marcus og Martinus jobber med denne mannen. Og vet du hva dette betyr? Det betyr at dere støtter Marcus og Martinus, som støtter Truls, som støtter mobbing av kreft. Og det betyr at dere støtter mobbing av kreft. Og før du begynner å skrive, herregud, bare fordi vi støtter Marcus og Martinus, som støtter Truls, som støtter mobbing av kreft, så betyr ikke at vi støtter mobbing av kreft. Nei, selvfølgelig ikke. Vet du hva? Det er en vits! Det var alt jeg hadde for denne gang. Så håper jeg Marcus og Martinus fansene ser det her og lærer noe av det her. Ikke alt er seriøst, spesielt ikke vitser. Så vil jeg bare igjen si tusen takk for 1000 subscribers. Så håper jeg du subscriber liker. Ha det bra.